1973 så spilte du inn på Fjernsynsteatret det stykket som skulle bli ditt gjennombrudd. Et dukkehjem, ja. Et dukkehjem, ja. Men Nora, altså, denne... Jeg ser særlig for meg denne slutten hvor du går ut og snakker om at du ikke tror på det vidunderligste. Ja. Ja. I et sånt forsøk på å kombinere da sport og kultur, skal du nå få se Kirkevåg Lystad Mjøens versjon av samme scene. Ja, da vi direkte inn i sluttminuttene her i denne kampen mellom Nora og Thorvald Helmer. Og det Thorvald i mørkt dress med nummer 11 på brystet som spiller mot høyre. Og det Nora i lang kjole med nummer 9 på brystet som spiller mot venstre. Og tidligere i kampen har det skjedd at Nora har truet med å reise fra Thorvald, mens Thorvald trygler på sine knær om at hun må bli hos ham. Men da svarer Nora at i så fall må det vidunderligste skje, og gjør du det da? Nei, det gjør ikke det, for Thorvald vet ikke hva det vidunderligste er. Og nå spør han henne hva det er, men Nora nekter å svare, for hun tror ikke lenger på det vidunderligste. Og der tar henne Nora midt på banen, og trekker på høyre siden til Thorvald. Thorvald, hun går forbi en stol, hun går forbi en stol til, og nå det dramatisk, hva skjer nå? Og da blir hun holdt i drøya, Thorvald! Det må være obstruksjon! Hva gjør Nora? Nei, hun drar til Thorvald! Hva gjør det? Ja, produser, vi får dette i pris, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Aron! Aron! Ja, nå viser vi normalt ikke tilbakespolingen, men her kommer altså den reprisen i sakte kino. Følg med. Og her ser vi det som er årsaken. Der har vi det. Ja, det klart at sånt skal ikke skje. Det utrolig avslørende, disse slow motion-reprisene. Her ser vi jo hva som skjedde i detalj. Og det klart at denne dommeravgjørelsen var helt korrekt. Nora! Kanskje det var noe? Ja, du kan gjøre sånn også.